Bind 4 av Flatebok er underlig ved det at det deler Orknøyingasagaen i to. Først går den sitt vanlige konsentrerte leie, men plutselig så kommer et langt og fascinerende kvad om den norske kongeslekta. Plutselig kommer det et lite kapittel som kun står i Flatebok og Orknøyingasagaen om drapet på en biskop som heter Adam. Og den står der helt på slutten av Flatebok før Sverresagaen begynner. Og det som er interessant, det er at det kommer en katolsk biskop til det orknøyske området og begynner å øke skattene og avgiftene på bøndene. 3 til 4 ganger. Siste gangen så protesterer de. De følger lovprosedyren, snakker med jarlen og med lovmannen, og de toer sine hender, de vil ikke gjøre noen ting. Dermed, når de ikke kommer noen vei lovveien, og de blir utpint av denne biskopen, så går de til et ting som de holder. Og der diskuterer de hva de skal gjøre, og det er ganske opphisset stemning. Enigheten blir at de vil foreslå et forlik med biskopen, mot at han setter ned avgiftene. Og de går da ned til den gården der han sitter og drikker sammen med folka sine. Og de har en sendemann som tilbyr forlik til biskopen. Men biskopen, han er uinteressert og avviser de. Og da bryter opprøret løs. De tar han, de dreper han, de brenner han inne. Og så kan vi forundre oss over innholdet i dette her. Og det som jeg synes er tydelig, det er at her står vi overfor den norske motstandsretten. Det var noe at konger og jarler eller andre av de fremste i samfunnet, som en biskop, forbrøt seg mot lover, skulle de dømmes strengere enn andre, og gjerne til døden. Men historien går lenger enn som så. Skottekongen, han ble så rasende over dette bondeopprøret, for han hadde ingen innsikt i den norske motstandsretten, og han sette i gang noen forferdelige massaker. Han hogde hender og bein av 80 mann. Han kastrerte sønnerne deres og jagde konene fra gårdene. Og for dette ildverket som han gjorde, som var like ille som vikingferder, så belønner paven han med en velsigning, for han hadde slått slik ned på disse fæle bøndene. Og der er det vi ser varslet om det siste avsnittet i Flatebok, nemlig Sverresagaen. For dette er et såkalt frampek til Sverre sine problem, fordi han måtte kjempe mot det som han mente var urettferdige skatter for erkebiskop Øystein i Nidaros, og han fikk pavekirka på nakken, og den var ubønnhørlig i sine krav til folket.